Vær så god, Steinar. Altså, konklusjonen må vel bli at... Ikke her. Ja, det ser ut som The Joker. Ja. Yellow Joker. Ok. Responsen fra publikum, hvordan var den? Bedre enn jeg hadde trodd. Nå svarer jeg hele setningen. Jeg synes responsen var bedre enn jeg hadde trodd. Fra publikum, eller? Ja, vi må ta det. Jeg er i hvert fall veldig redd for... Du må begynne. Riktig. Jeg tror vi blir tatt imot veldig bra, i hvert fall Steinar og jeg, men altså, hvis man har sett Bjarte uten gulsotten eller safranen han har i ansiktet, så er han en mye søtere person. Nå ser han mildt sagt megaskummel ut, så jeg er redd for at vi skal skremme vekk en del barn, blant annet, og dyr. Hei, få ti Malbro Silver, jeg. Ja. Du Malbro Silver, jeg. Skal det litt moro? Det her glede for meg. Oi. Nå har jeg laget en veltepetter. Du har laget en tandemsykkel. Ja. Og hva det du har laget, Berte? Jeg har bare slangen til dekket hvis du kopierer. Nei, riktig. Det var morsomt. Det så gøy. Akkurat det var morsomt. Havgatt. Havgatt, havhest, havhest. Havhest. Havgatt. Jeg valgte en veldig gammel, tradisjonell låt til vår første låt. Ja. Som heter Volare. Ja. Det handler om en... Jeg tror det handler om en mann som heter Volare. Han har det vanskelig. Ja. Og han kjøper en båt ved kysten. Som heter Contare. Ja, og den padler han så langt han kan med. Mm. Til slutt så har han ikke mer krefter til å padle tilbake, og da drukner han ute i Stillehavet. Så det handler om en mann som heter Volare, som kjøper seg en båt, eller en kajak nærmere, som heter Contare. Hvis du forteller historien enda en gang, så er det altså en mann som kjøper seg en båt med en kajak, kano, padler ut på havet, og har ikke mer krefter til å komme tilbake, og dør der ute og drukner. Så mannen heter Volare, båten heter Contare. Ja. Mm. Det er jo en god huskeregel. Mannen heter Volare, båten heter... Contare. Volare! Oh, oh, oh! Contare! Oh, oh, oh! Bing, pow. Bing! Ok. Hva er det? Jeg har ventet litt nå. Ingfara spilvagn ping parole med rats. Pien så kan spilvagn kvar faren till smära mas. Ping for å spille, eller? Ja, nå blir det langt. Ping for å spille, eller? Ja, det tar vi.